Er det du skal da? Nå er vi på Føyka i Asker. Jeg har fått nyss om at det er en gærning på utviklingslandslaget i skiskyting som har stiller i handicap-klassen, akkurat som meg, og har inka seg rundt en 3000 på 16.58. Så planen er å se om jeg klarer å gjøre det fortere enn det. Hva er det du driver med nå? Nå skal vi bare gjøre de siste forberedelsene på utstyret. Ja. Teipe krykkene, sånn at grepet er optimalt. Det er der du tar Pettersen på grepet. Jeg tror det kan ha mye å si. Det kan bare snakke om sekunder. Ja, så jeg har krykka litt da. Du har krykka litt. Men jeg har jo fått inspirasjon til teknikkvalg. Ja. Av legenden Sindre Pettersen. Nå sitter han sånn støtt. Ja, kanskje. Altså, det er helt latterlig, men jeg er så nervøs. Jeg står her med 116 i puls nå, ja. Ja, i hvile. Bare i hvile. Hvilket skovalg har du gått for i dag? Nei, jeg går selvfølgelig for de raskeste skoene jeg har. Ja. Og det som er fint i dag, trenger bare én sko. Klar, ferdig, start! Ja, det var hardt. Det var jevnt da. Ja, det varierte jo mellom overtenning 2.08 på første runden. Ja, den var litt seig, men etter det så var det ganske bra. 2.20. Ja, jeg tror det var sånn cirka. Jeg måtte jo regne opp i hodet, vet du. Det er vanskelig. Men jeg tror det gikk akkurat, altså. Det gjorde det. 2.54. Nei, 16.54. 16.54, ja. 5.38, snitt pace. Det er sterkt! Nei, det var forskjellig puls. Bra syre av hele kroppen. Det er bra trening, altså. Ja. Imponert!